Velkommen deg hjemme i stua. Og da står jeg her alene i dag, som dere kanskje ser. Og det er fordi Alf og Martin holder på med en overraskelse. Og det er i forbindelse med epledagen som er i morgen, og den har vi tenkt å feire. Og da sier jeg velkommen inn! Takk, takk. Dette er da Wilhelm Tell, og dette er min sønn. Og dette er min sønn. Jåla. Wilhelm Tell, han skjøt eple av huet på sønnen sin. Det er et sveitsisk sagn som forteller dette. Wilhelm Tell, han levde da ifølge sagnet på 1300-tallet, og han ble så provosert av et pålegg fra en fogd om å hilse på en hatt, at han nekta det, og så fikk han som straff å skyte eple av huet på sønnen sin. Dette har vi tenkt å rekonstruere. Det kom kanskje som en liten overraskelse på deg, Martin, men, og du er da sønnen. Ja, og før du får tenkt deg om, så foreslår jeg at vi går rett bort til stolpen med en gang. Ok. Mars! Det er ingenting å være redd for, Martin. Dette vil helst gå bra. Ja, det burde det. Du vet, du må ta deg hatten, ja, sånn. Og så stiller du deg opp. Sånn, ja. Og så er det viktig at du står helt i ro. Ja, ja. Ja. Ikke ha nerver på dette. Nei. For pil og bue og meg. Ja. De har aldri vært sammen før. Nei. Nei. Her har vi da Norges største eple. Det veier en halv kilo. Og det legger jeg da opp på ditt hode. Må du stå helt, helt i ro. Ja. Har du hodet helt i ro nå? Ja. Ja? Skal vi se. Det er viktig at vi får hodet ditt helt, helt i ro her nå. Sånn! Og så ikke være nervøs? Nei. Nei? Har du lyst til å si noe? Nei, takk. Nei. Men da måler jeg opp en 30 meter herfra nå. Ja, ja. Og så skyter jeg vei. Ja. Ja. Er buen stram? Ja, buen er stram. Vi får se. Skriv til. Ha det, Martin. Ha det, ja. Det var hyggelig så lenge vi hadde ting på gang. Ja. Er du klar? Skal jeg bare. Må vi få en trommevirvel? Så henter jeg pilen her. Og da, Martin. Nå kommer skuddet! Ja! Det gikk! Ja, her ramlet alt. Imponerende. Det var ikke så vanskelig. Det var jo sånn Wilhelm Tell gjorde det. Han gjorde det i slow motion. Og etterpå, når han liksom fortalte om dette venner og bekjente, så kjørte han videoen sin, den 1300-tallsvideoen, i fast motion. Og da ble det sånn som vi kjenner det. Akkurat. Pang, rett i eplet. Og det så. Da sier vi hjertelig velkommen til Bjørn Jørgensen, Dennis Big Band Light. Så har vi plassert et kamera utendørs i dag. Det har vi stilt opp mot to blokker i Oslo. De to blokkene ligger i Blindernveien 2 og 4. Blindernveien 2 og 4. Vi ser de to blokkene på skjermen nå. Og dere som bor i Blindernveien 2 og 4, dere har spesiell grunn til å følge med denne sendingen, for vi kommer tilbake til dere på slutten av programmet.
Og da har vi en liten oppgave til dem som bor i Blindheimen 2 og 4. En oppgave fikk også Eli Rygg i går. Hun var fredagsutfordringen vår. Eli tok på seg å lære seg kunstløp på skøyter. Og vi skal se de første famlende skritt hun tok i går på Jordal Amfi. Der står hun sammen med læreren sin, Bente Bakke. Og så er det meg da. Og snart bryter Eli bortover isen. Hun har hatt skøyta bare én gang på beina før dette, og det vises kanskje. Og hun skrøyt av at hun skulle lage en piruett, og det var ikke en måte på. Og vi får snart se hvordan det har gått med Eli, og holdt på et døgn. Først, nå inn med Jordal Amfi miniatyr. En liten kunstfrossen bane inn i studio. Og så, kunstløpens svar på Torbjørn Berntsen, Eli Rygg! Hjertelig! Ja, jeg vet ikke hvem som er finest av oss, du er Eli. Ja, jeg vet ikke. Vi gjør det ikke helt. Det ser ut som du er klippt ut av et program for Holiday on Ice. Ja, ja. Jeg skal begynne her nå. Nå står du så proff på skjøtene. Åja, du har sånn truga på dem. Ja. Ja. Da er det lett. Veldig lett. Ja. Og så ja. Har det vært dette døgnet? Ja, døgnet. Vi har ikke gjort så fryktelig mye, men vi har prøvd, og vi Hva? Hadde veldig moro. Helt klart. Ja, men altså, du skrøyte at du skulle ta piruetten. Ja, vi får se da. På min måte, sier. På din måte, ja. På min måte. Og det er jo helt annet. Bente Bakke, hvordan har vært som elev, Eli? Helt fantastisk. Hun kan spille på alle strenger, den damen der, altså. Ja, til og med på skøytebeina, altså. Ja, riktig. Mm. Ja, dette skal bli spennende. Ja, ja. Det er jo ingen grunn til å utsette denne opplevelsen. Nei, det er ikke. Så, synes ikke jeg det. Der ligger isen klar, Eli. Ja, jeg må bare... Og vet at musikken du har valgt, det er fugledansen. Ja, for da det. Da sier vi, vær så god. Jeg må bare få balansen her, så. Det er tiurleik, mer sånn. Ja, vent litt, jeg må bare få det frøkkelig glatt i, ser jeg. Sånn. Bjørn. Grazie på isen, eller? Ja, ja. Dersken. Dersken, ja. Det er trøndersk og betyr flott. Du store ting. Kan jeg få lov til å følge deg bort til, ja. Så du slipper å holde på med disse kalosjene? Ja. Skal du bare parkere Eli her borte? På, her går så fint. På panelplass, det går fint, ja. Ja. Og så har vi lærerinnen. Du må ikke stikke av nå. Tenk om det er å sprenge ut, da. Ja. Ja.
Ja, hva skal vi si da? Du en av de beste vi har i å trene folk på kunstløpsskøyter i Norge. Og har vært i Amerika, vært proff på noe tilsvarende som Holiday on Ice. Ja, Ice Capades. Ice Capades. Ja. Thank you. Og så det jo så flott med folk som du ringer og spør om de vil være lærer for en kunstløperske på lørdagen. Og så sier jeg ja. Enda har bursdag i dag. Ja. 50-årsdag! Flott det med da. Og så... Hvis dere fortsetter å klappe litt, så klapper vi også for Egil Eldun. Som da ja, hva du for noe? Du junior eller senior i en sammenheng? Nei, altså, vi må ha en representant for hver i panelet, vet du. Uansett så blir jeg senior når jeg ser på Eli som gjør dette her, så hun blir junior. Åh, oh, det var da snilt. Denne greia. Jo, men det var, var virkelig imponerende. Ja, det er tungt, skal jeg fortelle dere. Tungt, ja. Det blir sett. Ja. Ja. Forstår ikke at folk går på skøyta i hele tatt? Nei, jeg skjønner ikke heller. Og det finnes taxi. Ja, ja, det... Kan men du kan jo få ta deg skøytene og sånt etter hvert, da. Ja. Så skal jeg forklare poenggreiene våre. De er ganske innfløkt, men grei likevel. Vi har tre øvelser i alt. En senior, en junior. Og så har vi en siste øvelse hvor det er både seniorer og juniorer. Og de får ett poeng for hver seier. Hvis de har dårlige odds, så får de to poeng. Så da skal vi holde orden på dette underveis. Og forhåpentligvis få poeng på tavlen. Nå er Martine i hardt vær, ser jeg. Med kapteinslue og ny matroskjole. Vi er ombord på... Hurtigruta. Hurtigruta, en av de gode gamle som heter... Nordstjernen. Ja. Og grunnen til at vi er på Hurtigruta, det er at Hurtigruta har 100-årsjubileum i år. Og det har vi tenkt å feire på vår måte. Vi skal ha mer av båten, ikke bare roret. Eller heter rattet? Det heter roret, på en måte da. På en måte det, ja. Begge deler. Vi skal ha resten av båten også, og den ber vi Martin om å komme inn med. Vi satt oss fore og skulle lage... bølger i studio. Og da jobbet vi fælt med det. Vi hadde flere dagers seminar hvor vi tenkte og tenkte hvordan klarer man å lage bølger i et studio? Fyller vi studio med vann? Eller hva gjør vi? Og så var det en glup sjel som kom på at vi frakter inn barnehageapparat for i lekeparken der bølger det. Og det vi har laget da av lekeapparater og litt enklere trimutstyr, det er en hurtigrute i sjøgang. Og vi skal snart sette to kelnere på Hurtigruta på prøve i studio. Jeg skal gå litt gjennom løypa, sånn at seerne også vet hva det dreier seg om. Her på denne sjøhesten sitter snart en passasjer i sjøgang som har spist middag, og skittentøyet hans skal til byssa. Og da kommer kelneren og setter seg i den hesten der, tar skittentøyet, går opp på denne tredjemølla som går imot kelneren. Så må han skritte over på en tredjemølle som går i den andre retningen, og det er ikke så enkelt. Så kommer han seg her, og så er vi over på en liten mast som står på dekket, og så man skal svinge seg rundt en gang, og over på den. Glemte jeg å si at hun skal ha et brett i ene hånda. Og så skal de opp på den. Så har vi en bølgeapparat bortover her. Den går ikke jeg på. Jeg er så dårlig forsikret for det. Men her går den bortover. Og det bølger opp og ned. Og så hopper de ned. Klatrer opp trappa til lekehuset. Og sklir ned sklia. Og havner i byssa. Og i byssa står det en ny kelner klar. Som skal tilbake til gjesten. Samme løypa. Bort bølgebjelken. Snurrstanga. Disse tredjemølene, den ene har stoppet, så her må studiostaben komme inn og få den i gang igjen. Og så opp på hesten,
å servere gjesten vår kaffe. Og da skal vi snart få hilse på de to kelnerne. Vi klapper inn Solfrid Ellorsen og Turid Pettersen. Velkommen. Her står to staute servitører da, fra henholdsvis, hva heter hurtigruta di? MS Nord-Norge. MS Nord-Norge, og du er da Solfrid? Ja, jeg er Solfrid. Ja. Hvor lenge har du vært på hurtigruta? For Nord-Norge har jeg vært i straks 13 år. Det samme enn 16-17 år, jeg vet ikke. 16-17 år. Ja. Hvordan klarer du å kombinere det med familieliv da? Å jobbe til sjøs? Ja, det går godt. Barna er voksen nå, så... Det går ganske ok, og vi har jo lang tid når vi har fri, så vi prioriterer familien da. Hvor mange barn har du? Jeg har to døtre og ett barnebarn. Og ett barnebarn? Ja. Og en mann også, kanskje? Og en mann også, ja, selvfølgelig. Hvor jobber han? Han jobber på samme båten. På samme båten, ja? Ja, da er jo ikke noe problem. Da har vi gubben på... Nei, vi har det meget flott. Ja. Ja. Perfekt. Jobber tre uker og tre uker fri? Mm-hmm. Det har jeg lurt på nå. Hvor mye sjø kan det være før dere sier stopp og nekter å servere? Altså, det stopper seg jo selv, vet du, når det blir skikkelig. Ja, når du får hjertesuppa i fleisen, ja, ja, liksom, da er det ikke noe vits i det. Det stopper seg selv, faktisk. Det stopper seg selv, ja. Ja, det gjør det. Nå har vi en veldig halvstarrig gjest som sitter og sitter og ja. Vil ha kaffe etter middagen. Mm-hmm. Men først så må vi også hilse på Turid. Ja. Din hurtigrute heter... MS Vesterålen. Og der har du vært i? Der har jeg vært i 4,5 år. Men jeg har vært tidligere da på Nord-Norge og MS Narvik, og før der så var jeg på andre hurtigruta. Det begynner å bli noen år? Ja, det gjør det faktisk. Men du har tid til å være i landet? For... Å ja da, har fått fem barn. Ja, fem barn. Det har vært noen landover imellom da. Ja. Er slekta de også på hurtigruta? Jeg har mann på hurtigruta, ja. Det har jeg. Det er ikke så sjelden det, at man har slekt og familie. Nei, vi har faktisk fem barn, og faktisk samtlige har vært representert innom hurtigruta. Mm. Rene familiebedriften. På sånn snarvisitt, i hvert fall, ja. Men ellers er det vanlig også at matros følger matros på hurtigruta. Ja. Ja. Sønn overtar trosset etter far. Ja, ikke våres tilfelle i hvert fall. Det dere skal gjøre da er jo å servere, først ta inn et middagsservise som er brukt. Her er det. Det er en gjest som har spist kylling. Og dette skal tilbake til byssa. Gjennom løypa, brett i behold. Så skal vi få tilbake et kaffeservise med fløte og kaffe og alt i muggen. Og skal serveres i full sjøgang. Da vet jeg ikke hvem av dere som skal stå i bussa og vente på med kaffebrettet. Jeg kan ta kaffe. Du tar kaffebrettet. Da sier jeg gå på vakt. Takk skal du ha. Og så kan du ta med deg ditt brett og disse middagsrestene og gjøre deg klar. Ja. Borte ved, ja, hva skal vi kalle det da? I salongen? Ja. Ja. Og så panela, junior. Dette var en seniorøvelse, Eli. Tror du at seniorene klarer dette? De skal da... Frem og tilbake på 3 minutter. Ja, vet du hva? Jeg er stort sett veldig positivt, men jeg frykter her, altså. Så jeg, dessverre, jeg tror jeg må si at de klarer ikke. Og de skal jo ha tingene med seg på brettet, altså. Ja, det er det, så. Ja. Nei, jeg tviler litt på her. Du gjør det, ja? Ja. Eldon, disse er dine folk, som den senior du er. Dette er mine folk. Jeg har reist med hurtigruten selv, så jeg har veldig tro på dem. Ja. Det bør du nesten ha, for det er du som skal være gjest. Jeg. Har jeg? Ja. Den halvstarige gjesten, ja, den eneste som sitter igjen. Okay. Ja, bare ta plass. Og da spør vi publikum. Hvis dere ikke tror på kelderne, så sitter dere i ro. Hvis dere tror at de klarer det, så trykker dere på mentometerknappen. Der stemmes. ...68% tror at dere klarer det. Og da skal vi bare få disse tingene over på brettet til gjesten, ja. Kelnerne er klare. Passasjerene er klare. Da sier vi klar, ferdig, jobb!
Kaffen smakte helt den. Ja, men det var ikke dårlig. Tre minutter. Hvorfor skulle dere ha tre minutter da? Nei, vet ikke jeg. Det var dere som bestemte. Det gikk jo på... Vi trekker oss litt bakover her, så vi får rydda studio. Ja, kanskje litt. Ja, dere har sikkert vært på verre serveringsturnéer enn dette. Ja, absolutt. Du, jeg vet at det folk som reiser hurtigruta både titt og ofte, uten at de må. Ja. Har du noen eksempler på sånne? Ja, det kan kanskje Solfrid fortelle litt mer om det. Ja. Vi har en svenske som heter... En svenske? Ja da, en svenske av alle ting som heter Ingemar Anner. Og han har vel reist en 74 ganger med MS Nord-Norge. 74 ganger, ja? Ja, 74 ganger. Og bare MS Nord-Norge? MS Nord-Norge. Ja. Hva forklarer en denne hurtigrute, hva skal vi si, lidenskapen med? Ja, han sier selv at den er passe gal. Passer gal, ja. Ja, passer gal. Og så er du svensk. Og så er han svensk, ja. Og så er han, ja, han har det i blod, ja. Han kommer hjem, sier han. Kjenner for folkene som jobber der, og ja, i det hele tatt. Så mange som ferier jul ombord der. Ja, det er det også. Veldig mange som ferier jul. Og trives veldig godt. Det er veldig koselig, egentlig. Så er det. Er det hyggelig å jobbe ombord der? Veldig hyggelig. Det blir et litt sånn spesielt miljø, da. Det blir et litt lukket miljø, kan du si. Ja, ja vi... Stortrives med det. Men er det sånn at dere som er kelnere kan slenge rumpa ned på sofaen hos kapteinen? Hvis dere vil det. Og så? Og prate med den. Og prate med? Kaptein. Ja, altså, vet du, det er liksom slutt med den tiden at det var så veldig utydelig. Og våre kapteiner, de er nok så jordnær, så ja, det går ikke noe problem. Vi kan trygt anbefale Hurtigruta. Å oh, ja, aller høyeste grad. Ja. Det kan vi nok. Takk skal dere ha for at dere kom til oss. Du, vi har med en liten presang her. Bare, ja, det er til deg og Marte og Martin. Ja. Og så tillater jeg meg på vegne av Bjørne Øverås, direktøren i OVDS. Han inviterer deg og Martin og Marte med på en rundreise med Hurtigruten og med Richard Witt som vi får i løpet av året, eller om du har lyst på noen annen båt. Dere er hjertelig velkommen. Tusen takk. Men det var ikke dårlig. Og du skal få komme en annen gang også. Takk skal du ha. Ja, da må vi jo få vekk gavene her og... Få orden på poenget. Hvordan ble dette? De klarte, seniorene, og får ett poeng. Og da, Maj-Britt Andersen, den rotløse visa.
dess finere æra har jeg en sprekk, men skum. Skulle verne vår arv med slåmaskinkniver I en plog og harv De reiser til byen Her går dom og triv Og små bønder bygda hele sitt liv Men du som har emner Du som kom fram Du skjønner og vet Der har vi deg og Martin. Ja. Du har allerede vært på museet. Jeg har vært på museet. Jeg sa museum, Martin, ikke noe sånn loppemarked. Nei, det er fra Tollmuseet. Tollmuseet? Ja, det er... Alt det der blekkskrablet? Det er ekte museumsinstander, det der. Ja, hva er det for noe? Det er sånn håndsmidde spritsmuglesaker. Spritsmuglesaker? Skal ikke du holde med? Jo, se nå. Nå skal du følge godt. Det var laget til en person, og det har masse deler, ikke sant? Som han fylte med sprit. Ja. Og så tok han det rundt på kroppen, ikke sant? Er det en fyr som har laget seg dette? Altså? Alt sammen, ikke sant? Og håpet at det skulle gå bra? Ja. Det har det tydeligvis ikke? Nei, jeg tror ikke det. Hvor har den der enda? Den har på maven, men man ser at den har vært en litt mindre person. En litt smalere person. Det en person som har laget hele grad. Ja, og så hadde den frakken utenpå? Så han frakken utenpå. Og så ble den tatt. Ja, han ble jo tydeligvis det. Stakkars, tenk på det, ja. Ja. Se så mye han har jobbet for å få til dette. Du kan ha den her, ja, vet du. Ja. Kanskje jeg får låne det her, da, Martin, noen uker? Ja, det sånn du tar med litt ekstra hjemme, ikke sant? Du, jeg vil ikke ha det der i prat av deg. Du skal ikke vite om dette, du. Ekstra hjemme og... Den siste gangen jeg sender deg ned på Tollmuseet... Det var ikke jeg som var der. Når du går ned på Tollmuseet, går du da på rødt eller grønt? Jeg går ikke på Tollmuseet, Alf. Jeg betaler svart for å gå på Tollmuseet. Du en som jobber svart på Tollmuseet? Ja. Ja, men ta med dette blekskrammet ut, og så fyller du... Stakkars fyr, så jeg bare tenk på det. Så han har jobbet med dette, og så ble det tatt. Ja. Du skal ha eplemost på disse, hvis du gjør noe bedre med dem. Tenk hvor mye sprit han fikk med seg, hvis han... Ja. Takk. Det er jo utrolig hva folk smugler. Det er faktisk smuglet inn I landet en hest også, men det er ikke den hesten som kommer her. Han kommer helt lovlig, og det er hingsten Baune. Baune er da 4 år, og det er eier Pål Nordby som leier den inn. Og dere må ikke tro at Baune er ufinn når han stiller seg opp nå med baken mot publikum. Det har sin naturlige forklaring. Ja, han skal skos nå. Han skal skos. Han mangler en sko på ene bakfoten. Og hvordan skotøy er det han har for tiden? Han har sommersko, og det er det han skal få nå. Men når det blir is og sånn, så skal han over på broddsko. Broddsko. Piggsko for helst, altså. Ja, en slags. Hva kan vi si om Baune da? En innbringende for det? Nei, han har ikke startet noe. Han går I opplæring for å bli rideskolehest, faktisk. Akkurat. I Sørkedalen. Han fikk en skade som unge hest ble sparket, så han har ikke startet I noe løp. Men gemytte? Det er bra. Det er bra. Han kan få noen epler. Vi har flust epler her I anledning epledagen I morgen.
Nå kommer det snart en som skal sko Baune, og det skal skje fort. Vi har en av verdens raskeste hovslagere med oss. Han er norsk. Han er den som har vært med flest gang i VM i hovslaging. De har sånne VM faktisk. Og i år så tok han sølv. Ta imot Magne Delebekk. Ja, Magne. Ja. Hvorfor blir man overhovedet hovslager? Nei, jeg har interesse på hest og vil jobbe med hest, så fant jeg dette her som et fint yrke å ha når jeg først skulle drive med hest. Ja, det er jo dumt at ikke flere velger det yrket, for det er mangel på hovslagere. Ja, faktisk så er det det her i landet, på hvert fall når du snakker om fagutdannet folk. Og det har du tenkt å gjøre noe med, for du har stiftet deg for en sånn lærlingordning. Ja, jeg har akkurat tatt inn en lærling nå nede på Norges veterinærhøgskole da. Jeg jobber der, og vi kommer til å ha en lærergutt nå, og så kommer vi til å ta inn en ny en etterpå. Vi er også i gang og skal danne en forening i løpet av året, har vi tenkt. Ja, og den øvelsen som du var med i VM nå i Kanada og tok sølv, den går ut på at man får se hoven til hesten i 10 sekunder, og så skal man fotografere hoven i hodet. Ja. Og da, så... Ja. Ja. Og da har den vanligvis 15 minutter, da, men da er ikke dette hjernet varmt når den begynner. 15 minutter, ja. Det er VM, det. Her får du 4 minutter. Ja. Det vi da har gjort klart til deg, det er litt av smie, men før vi går dit så vil jeg se på, du har tatt med deg noen prøver på hestesko her. Ja, jeg tok med en. Og det store en, sprang i størrelse, du? For å vise litt om forskjellen på hvem forskjellige størrelser. Hvem er det som bruker den da? Ja, Hoteheste? Nei, det er vel mest beregnet på bryggerihest der. Bryggerihest, ja. Disse her store, tunge trekkhestene. Det er tung? Ja, men allikevel vekta på en sånn sko, eller om man sier, hvis man går til trabanen da, som folk flest ser hest der i dag, så vekta av skoene, det utgjør mye mindre prosentvis enn skoene til Carl Lewis når han skal ut og løpe. Og enda springer de ikke fortere de hestene jeg har sett penger på i V6. Det skal jeg ta opp med dem. Og så har du en liten en her. Ja, det er en liten ponysko for å vise hvilke forskjeller det er utover. Ja. Og vi har en til her, det er... Nå må du holde i her. Den var lekker. Kjelkesko! En bobsleig OL-hest. Skal velge seg på i bob. Ja, den får du ta med opp til Heiberg. Det var en sko som jeg fikk se første gangen jeg gikk nå hovslagerskolen i Sverige. Og de påstod det var en norsk vintersko, men jeg har funnet ut at det der er nødt til å være en svensk vintersko, for jeg har ikke funnet den her senere. Ja, dette er noe svenskene har laget, altså. Helt sikkert. Ja. Så skal vi avslutningsvis se på det emnet du lager hestesko av. Sånn ser det ut. Et stykke jern, rett og slett. Og det du har fått gjøre da, det er at du har fått lagt dette emnet i essa di. Sånn at det er varmt og glødende. Ja, hvis ikke så hadde det gått 4 minutter til å få dette jernet varmt. Ja, men han har måttet legge flere størrelser i essa, for han vet enda ikke da hvordan foten eller hoven ser ut. Du kan... gjør deg klar her i smia di. Det er fortsatt ambolt og sånn du bruker. Å, ja da. Ikke mye digitale innretninger her. Nei, her er det... Og bøtte med kaldvatten. Ja. Ja. Det er det du trenger? Samme verktøy de hadde for 100 år siden og 150 år siden. Og det fungerer fortsatt i dag? Like godt. Ja. Da får du gjøre deg klar, så skal vi spørre panelet. Eli, tror du at hovslageren klarer på 4 minutter å lage hesteskoen fra varmt jern og til å feste den på hesten. Jeg skal vel holde akkurat, men jeg tror på han. Ja, det gjør du. Gammelt, flott yrke. Og nei, han ser dyktig ut, han kan det. Guten. Guten, ja. Fin gutt. Ja, nydelig gutt. Eldøen? Nei, det er akkurat det. Han er for ung, altså. Jeg synes at smeden skal være litt svær og skitten. Og... nei, jeg synes han er for ung. Han greier det ikke. Ikke tale om. Hva sier dere som sitter her i studio? Hvis dere ikke tror hovslageren vår klarer dette, så forhold dere i ro. Tror dere at han klarer det, så trykker dere på mentometerknappen nå.
87% tror på deg, Delebekk. Ja, det var ikke dårlig. Og da, hvis du er klar, så får du nå 10 sekunder til å se på Hoven. Og ut ifra det inntrykket han får på de 10 sekundene, så skal han lage en sko som passer. Hesten skal gå ut uten å halte eller vrikke på foten. Da får du 10 sekunder fra nå. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Og hvis du da er klar, Delebekk, så sier vi klar, ferdig, jobb. To minutter igjen. Ferdig. Du hadde 8 sekunder å gå på. Ja. Kunne jo ha
slappa litt av der. Jo, jo. Nei, det tok jeg ikke sjansen på. Det tar på? Ja, det her går litt dumt da, vet du. Så det går så fort. Så får vi håpe at det ikke kommer folk der på mandag og sier at han skal skode hesten sin på 4 minutter. Nei, nå har jeg vel sprengt akkorden. Må være seg. Ja. Vi må jo da se da beviset på at skoen sett. Nemlig at Baune går ubekymret og ubesværet ut av studio. Takk for fremmøte, Baune, og gratulerer med ny sko. Kjennes som en sitt fint. Ja. Ja. Det var litt små halvt i hvert fall. Det gikk fint. Ja, men da... Jo da. Det er første gangen jeg har prøvd på så kort tid. Ja, det skal du få meg til å tro. Så vanligvis er det i sånne konkurranser, så er det, det er ikke minimumstida da, for vi skal jo ha et godt resultat selv om det skal gå hurtig. Det skal jo være en konkurranse, så må jo gå fort for å skille på deltakerne, men vi sier at, aldri sånne hastigheter som dette. Som nei. Dette, nei. Nei. Første og siste gangen, kanskje. Men vi sier at kvaliteten også ble bra, i tillegg til at du holdt tida på 4 minutter. Tusen takk, Magne Delbekk. Og da... Ja, eller... Dette er til... Ja. Du sa at jeg skulle ta eplemos, vet du. Ja. Så tok jeg noe godt til deg. Men du er en hyggelig kar. Takk, ja. Det var akkurat tørste. Men jeg skal bare sette ut poenget her nå. Ja. Fordi at dette klarte jo han junior vår da, og får 1 poeng. Og det betyr at nå er det da likt mellom junior og senior. 1 poeng hver. Og da blir det avgjørende faktisk i den siste avgjørelsen. Mm-hmm. Takk skal du ha. Det var hyggelig, Martin, at du kom med. En tørst kar. Ja. Det var Tran, ja. Det var Tran, ja. Takk skal du ha, Martin. Ja. Den var god. Men du har hørt om han gutten som kom inn på apoteket før, så ble jo Tran solgt. Før ble Tran solgt på apoteket. Ja. Så kom det en dag inn en liten kar sånn tass på 6-7 år. Ja. Og sa han, er du som selger Tran, sa han til eksplitøren. Ja, sa eksplitøren. Og da kom det kjapt fra 6-åringen. Ja, han sa da det samme som Torbjørn Berntsen sa. Å, drittsekk, ja. Ja, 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 det husker jeg godt. Du får ta over, du. Ja, det skal jeg gjøre. Ja, hvem står jeg sammen med her? Det er Tor Gaarder. Tor Gaarder, ja. Og du er en transmaker. Ja. Hvor lenge har du drevet på med det? Jeg har ca. 30 år. Ja, det synes jeg han fortjener en applaus for dere. Ja. Når du smaker på tran, hvordan er det du kjenner at det er forskjellige trantyper og galt og riktig og sånn? Ja, det må jo ikke være noe bismak da på tran. Den ikke være brent. Og tran bør dampes ganske fort, så ikke leveren blir liggende for lenge, så det blir sånn lipaseaktivitet, for det er uheldig utvikling på tran. Men kan du kjenne hvor tranen kommer fra? Jo da, det er noen, kjenner jeg nok. Vi har tenkt å sette deg på en liten prøve her. Vi har satt ut forskjellige trantyper her. Ja. Ikke trantyper da, men ja, litt av hvert tran. Det er ja. Tran alt sammen da. Det er litt vanskelig å si tran. Så da kan du starte med den første, ja. Så si oss hvilken tran det er. Men først skal du få en liten sånn tranpinn av meg, hvis du vil. Jo, tusen hjertelig takk. Putt den i munnen, Martin. Nei, den er ikke god. Det er en gammel tran. Ja. Ja. Cirka, ja, 10... Ja, cirka 10 år om, tenker jeg. Det er helt riktig. Ja. Nummer 2. Ja, det er en god råtran. Kan du si hvor den kom fra? Ja, muligens Volvær. Begge ting er helt korrekt. Nummer 3.
Ja, det er en ferdig tran, ferdigprodusert tran. Det er helt riktig. Spor 4. Og meget dårlig. Den er fæl. Det er helt riktig, de også. Mine gjester svikter aldri. Altså, vi svikter jo aldri dine gjester, det vet vi jo, men jeg ble jo ikke så imponert da, når transmakeren bruker teskjei. Nei, men for å bedømme kvalitet, så bør vi ikke ta noe mer. Hvilken en var det du hadde bra tran i, sa du? Ja, denne her, de to der, var ganske bra. Da kan du velge en, herr transmaker. Ja. Hva sier vi, Bonski? Nei. Skål? Jo. Det var en god tran. Ja. Takk skal du ha. Og da setter vi over til Martine. Ja. Og da har vi fått et brev her, hvor det står. Hei, Martine. Oversykepleier på øre, nese, hals og øyeavdelingen ved sentralsykehuset i Møre og Romsdal heter Berit Overøye. Og det er fra Gunnhild Rolandsen, og hun kommer fra Molde. Og du har avkommet litt. Ja. Du skulle jo ta dette alene i dag, tenkte vi. Ja, men hva er det står der? Ja, jeg kan ta denne for deg, kanskje. Det er en Det står inseminør, står det. Det vet du kanskje ikke hva jeg er. Nei. Nei, det er en sånn freelance. Altså, han Nei, det er ikke freelance. Han er stand-in for oksen, kan vi si. Ok. Ja. Så han reiser rundt. Sånn skapbokse, på en måte, da. Og her er det en Edvin Egeland i Paradis i Bergen som har skrevet og angitt en kar i Kvinesdal som er inseminør. Altså han lager, ja, du forstår jo det, ikke sant? Ja, jeg skjønner. Og denne inseminøren da, som reiser rundt og er oksens forlengede, ja. Der holder jeg på å roe meg ut på et eller annet. Han heter for Sigmund Oksefjell. Og han, ikke bare det, han er født i Tyrens Tegn. Og oksestasjon hans ligger på Stange. Ja, og da har jeg fått en bilde som det står. Hei. Som nypensjonert husdyrlærer har han premiert både ku, gris og værer. Kanskje den her fikk sølv? Det vet nok husdyrlærer følg. Det er fra nevøen hans som heter Christian. Han kommer fra Kattem. Og da har vi en til her som det står. Hei, Martine. På Åsnes videregående skole heter vaktmesteren Harald Skolegården. Og det er fra Monica Schumann som kom fra Jesåsen. Og her har vi også et til, som det står. Hei, på Rukjan brannstasjon er det en som heter brannmester Stigen. Og det er fra Hanne Rud, som kom fra Milan. Og her har vi et til med bildet, som det står. Kjære Martine, sender dere her et bilde av min bror Roar og min pappa Rolf. Grunnen er enkel. Begge er utdannede kokker og heter Matberg til etternavn. Bildet er da selvfølgelig tatt på kjøkkenet. Klem fra Ann-Karin. Og da sier jeg som vanlig, send inn flere navn som passer til yrker. Og bilder liker jeg også veldig godt. Og de som blir lest her på skjermen, de får også pins og dere som kommer på skjermen nå. Takk, Martine. Da setter vi over til deg. Hjertelig. Og da denne høsten kommer til å stå i hjertets tegn.
I kveld så er det stor festforestilling i Oslo konserthus. Det er Landsforeningen for hjerte- og lungesyke som feirer sitt 50-årsjubileum. Og 6. november så er det 10 år siden at Norges og Nordens første hjertetransplantasjon fant sted. Og da blir det også stor feiring i Norge. Han førsten i verden som transplanterte et hjerte, Barnard, kommer blant mange andre til dette jubileet. Vi skal snakke mer om hjertet. Vi tar inn Hilde Hjelmeland fra Geilo. Hilde er 11 år, og så har du på en sånn flott en bunad. Hallingstakk. Hallingstakk, unnskyld. Hallingstakk, 11 år, og den yngste i Norge som har skiftet både hjerte og lunger. Skal vi rusle bort hit på intervjuøya vår, så kan vi prate mer sammen. Da setter du deg der. Ja. Det var fint at du kunne komme, Hilde. Ja. Ja. Du har med deg litt av hvert her. Skal vi ta og sette fra oss ting, så du slipper å sitte og børsa setter vi der. Skal vi ta bamsen først? Ja. Ja. Den heter Maskinbamsen. Maskinbamsen? Skal vi vise den ordentlig frem? Sett den her. Og hvorfor heter den Maskinbamsen? Fordi at det var den som passet på maskinen mens jeg ble operert. Så at jeg, det er den er den eneste som har vært og sett på maskinen mens jeg ble operert, da. Han passet på alle maskinene for deg? Ja, sånn at de virka. Ja. Stort du helt 100% på han? Ja. Ja. Og det, han gjorde en god jobb. Ja. Det er en stor operasjon. Men allerede dagen etterpå var du oppe. Ja. På beina og sto. Hvordan går det an, da? Jeg vet ikke. Du bare gjorde det? Ja. Ja. Og det har gått raskt fremover med deg. Ja. Hvor lenge er det siden operasjonen? Det er i slutten av november, da. I fjor. Så det er nesten et år siden, da. Ja. Og så begynte du på skolen igjen i høst. Ja. Jeg var litt i fjor, da. Litt på skolen i fjor, da? Ja. Ja. Og så skal vi kanskje si at det er litt forkjølelse som gjør at du har litt hærstemme nå. Ja, det, og så er det under operasjonen så ble denne stemmebåndet mitt litt lamma. Så det ligger og dirrer. Ja. Så det også er noe av det, da. Det kan du bare holde på med. Ja. Det gjør ingenting. Du er den yngste som har gjennomgått den store operasjonen i Norge. Ja. Men det ligger ei jente og venter på samme operasjon. Mhm. Og hun kommer til å slå deg. Ja. Hvor gammel er hun? 9 år, tror jeg. Du har møtt deg? Ja. Tanja heter hun. Tanja. Ja. Kanskje hun sitter og ser på oss nå? Ja. Skal du sende en hilsen til deg? Ja. Hei, Tanja! Ingenting å grue seg til? Nei. Det som er også en viktig sak i år, i denne hjertehøsten, ja. Det er å en innsamling, som du også har vært med på. Ja. Og målet er 1 million kroner. Hva skal de brukes til? Det er kunstig hjerte på Rikshospitalet. Et kunstig hjerte, ja. Og ja. Hva er det fine med det hjertet, da? Det kan de som går og venter på bruke mens de venter på et ordentlig hjert. Ja. Så kan de bruke det. For det er ikke alltid at man har et ordentlig hjerte. Nei. Klart, når det trengs. Nei. Jeg var veldig syk. Mm? Jeg var veldig syk. Du var veldig syk. Hvordan var du før du ble operert? Hvor syk var du? Jeg satt i rullestol. Jeg klarte ikke å gå en meter engang. Jeg ble veldig andpusten, og jeg var blå på leppene, og ja, veldig syk. Det er Tanja og de som går og venter nå. Og så er spenningen der da, får deg med et hjerte. Ja. Og lunger. Og det må være en ulidelig spenning, du. Uff, ja, det er nesten litt
litt ekkelt å gå og vente på hjertelunge med sånn personsøker. Plutselig så ringer den, og så er det bare batteriet som er feil, eller som er utgått, så ganske skummelt. Da trodde kanskje du at nå måtte du dra inn? Ja. Var det mange sånne falske beskjed? Ja, eller det var ikke så veldig mange da, men et par stykker. Mm. Var du redd før operasjon? Jeg var egentlig så godt forberedt av de på Rikshospitalet. De var skikkelig flinke til å fortelle meg om alt og sånn, men jeg var selvfølgelig litt spent. Sånn som jeg har vært det hele kveld. Ja, du måler dette opp mot operasjonen, du. Det var det en dimensjon unna. Ja. Du har tatt med noen bilder til oss også, som viser deg, tror jeg, i senga. Like etter operasjonen, dagen etterpå eller noe sånt. Ja. Skal vi se på det bildet? Der ligger du. Ja. Og der ser vi såret ditt midt på brystet, da. Du fortalte meg noe om det såret som overrasket meg, i hvert fall. Ja, det er ikke sydd. Ikke sydd? Det er limt. Er det limt? Ja, jeg vet ikke hva slags lim. Nei, men det er, ja, samme, det er bare det holder. Karlssons lim fikser alt etter før i tida. Så det er limt igjen, ja. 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 Og så har vi også et bilde fra de første skrittene du tar etter operasjonen, og det er en spent dame som tråkker ut i verden der. Ja. Da var jeg glad. Det skal du få meg til å tro. Og alle som var rundt deg da, de måtte ha munnbind og sånt, fordi ja, du kunne bli syk. Ja, jeg kunne. Jeg hadde veldig lavt sånn immunforsvar. Så alle måtte bruke munnbind da. Hvordan var det å bli helt frisk igjen? Hva føler man da? Du ble et helt nytt menneske, du. Ja. Nei, hva man føler. Det var rart å puste, og det var nesten sånn at jeg hadde vært borte i flere år, og så plutselig kom tilbake igjen. Jeg vet ikke. Hva gjorde du da? Hadde du lyst til å gjøre noe spesielt, eller? Jeg hadde lyst til å løpe hjem på slalom og på hestsenteret. Og så etter operasjonen, da, så har jeg fastet veldig lenge. Og da så var jeg veldig tørst og sulten og sånn, vet du. Så kjeftet jeg på sykepleierne for at jeg fikk noe å drikke og sånn. Men de måtte passe på deg litt? Ja, de kunne ikke gi meg for mye. Du hadde lyst til å hive deg mat hele tiden, du? Ja. Har det vært mange rare spørsmål etterpå, blant venner og på skolen? Ja. Det er ganske mange rare, men sånn som om jeg er forskjellig, om jeg har to hjerter nå. Men det har jeg jo ikke, da. Det har du ikke, det. Nei. Det er selvfølgelig masse spørsmål du lurer på når du har vært gjennom denne operasjonen. Kanskje kan vi hjelpe deg med å få svar på noen av dem? For vi har en liten overraskelse til deg. Og det er hun som var den første som ble operert i Norge. Som fikk nytt hjerte, både i Norge og Norden, faktisk. Hun heter Bente Sæter, hun er trønder, bor i Trondheim. Men nå er hun her og kommer inn her nå. Hør så. Skal dere hilse også? Hei. Så jeg kanskje stod her ved stolen din, da. Er det noe du lurer på, Hilde, som du har lyst til å spørre Bente om? Jeg vet ikke. Ja, tenk på hun som har levd med nytt hjerte i 10 år. Hvordan er det nå? Ja, her er det veldig fint. Oi. Det er vel helt normalt som da jeg ble, før jeg ble syk. Ja. Oi. Men du også fikk noen rare spørsmål. Ja, du valgte jo å være anonym, du. Ingen visste jo hvem du var i hvor mange år? 5 år, hvertfall. 5 år, ja. Så var du anonym, og jeg vet du har fått mange rare spørsmål også. Kan du fortelle oss om noen av dem? Ja, de tror jo at jeg skiftet identitet, da, for at jeg skiftet hjertet, da. Ja.
Men hjertet er jo bare en muskel. Han tror han følelsene han ligger der, altså. Men det gjør det ikke, Hilde. Nei. Hvor ligger følelsene henne? Ja, hvor langt? Overalt. Jeg vet ikke. Nei. Men hjertet er en muskel. Det er muskel, ja. Og du fikk en herremuskel? Mhm. Inn i brystet? Ja, og enda mer er det spørsmål om det, da. Hva lurer folk på? Nei, de tror at jeg føler seg som en mann, ja. De tror jeg, da. Så det mye rart en må ta imot, ja. Mm. Er det noe råd du kan gi, Hilde, som kan hjelpe i tida fremover? Nei, ja, du må leve helt normalt, da. Og se på seg selv som en helt vanlig person. Som, jeg tenker ikke på at jeg har vært gjennom en operasjon. Ingenting. Jeg blir jo påmynt av alle spørsmålene og hvordan det står til med meg og sånn da. Men ellers så lever jeg helt normalt. Tenker aldri på det. Altså, jeg må si at jeg har jo tenkt litt på dette etter at jeg inviterte dere. Og så lurer jeg på, blir man veldig opptatt av hjertet sitt om man har vært gjennom en sånn operasjon? At du hører og kjenner etter på hjertebanken og... Når du er syk så tenker du på det. For da ringer det at det skal skje en ting hele tiden. Mm. Når jeg har fått nytt hjerte, da... Jeg regner selv som frisk, og det er det. Er det farlig å bli forelsket? Nei. Langt derifra. Sunt det. Bra. Du har kanskje fått deg kjæreste allerede, Hilde? Hatt. Har hatt? Nei, men... Hvor ble det av, da? Hva? Det snakker vi ikke om. Nei, vi snakker ikke om det. Det var egentlig et dumt spørsmål av meg. Men vi kan jo fortelle at... 10-årsjubilanten, da i hvert fall har samboer. Ja. Så det har jo banket litt heftig i hjertet ditt, da. Ja, det gjør så heftig. Og så har du også gjort noe som ikke var anbefalesesverdig. Du har begynt å jobbe på sykehus. Ja, det har jeg gjort. Jobber mot alle mot spøtter. Du, egentlig så burde du holdt deg fra et sånt miljø på grunn av smittefare og sånt, da. Mhm. Men du jobber i dag på? Sykehuset. I Trondheim? Mhm. Kreftavdelingen? Ja. Og det er ingen far med det? Nei da. Friskere enn jeg gjerne. Ja, du er mye... eller lite syk. Ja, sjelden syk. Sjelden syk. Ja. Ja, det. Hva ser du, Hilde? Kommer til å bli det en stålkvinn. Men vi er vel enige om at det er viktig å få tak i dette automatiske hjertet? Ja. For de som ligger og venter på den store operasjonen? Ja. Det tror jeg en veldig stor påkjenning, altså. Jeg slapp i grunnen det, da må jeg vente med så mye. Men jeg kan tenke meg at det er veldig trasig. Du vet aldri når timeglasset renner ut, altså. Så det tror jeg nok blir en stor gave hvis de klarer det. Det var hyggelig at dere kunne komme på besøk til oss. Hilde, du har et ønske om å sende hilsene, vet jeg. Ja, hjem til klassen min. Også til alle besteforeldrene og alle familien min. Da ser du inn i det kameraet der borte, og så smeller du av gårde en hilsen da. Til farmor og farfar på Eresund, og morfar på Valen, og hele familien og resten av klassen. Og familien kan se at du er frisk og høyst oppegående. Da har vi blomster. Og da er det vel bare for oss å si hjertelig takk for at dere kom. Og for bare å understreke at begge to har det flott, så kommer Egil Eldøen og synger It's All Right. It's all right, it's all right, it's all right, have a good time, 'cause it's all right, oh, it's all right, we're gonna move it slow, it's all right, when lights are low, it's all right, when you move it slow, sounds like a moan, and it's all right, oh, it's all right, now listen to the beat. It's all right, and kind of tap your feet.
it's all right. Oh, it's all right. When you wake up early in the morning, feeling sad like so many others do. I'm a learning soul, make life your goal, and sure look, something's gonna come to you. You gotta say that it's all right. It's all right. Well, it's all right. It's all right, have a good time, 'cause it's all right, oh, it's all right. Now everybody clap your hands, come on. It's all right, give yourself a chance. It's all right, we got soul, everybody knows, and it's all right, oh, it's all right. Det kanskje noen observange tilskuere i studio som har lagt merke til at vi har en høyspentledning spent opp 5 meter over bakken, og den skal snart i bruk. Men før vi går løs på siste øvelse, dobbeltøvelsen med juniorer og seniorer i aksjon, så skal vi se på Blindern-veien 2 og 4, disse blokkene som vi har et kamera rettet mot. Der ser vi jo at folk er hjemme, det er mye lys i vinduene. Og snart så har vi en melding til dere som bor i disse to blokkene. Følg godt med, vi kommer tilbake, men før vi går inn i den helt nære nær-TV og henvender oss bare til to blokker her i Oslo, så skal vi ta imot el-montørene. Her har vi to sprekelag av tre herrer. Juniorene i rødt fra... Ståle Rønningen kommer fra Midtgudbrandsdalen Energiverk. Som ligger på? Vinstra. Vinstra. Nummer to på juniorlaget. Kjetil Brønnhagen fra Vinstra. Treer. Ole Kristian Søli, Vinstra. Hvor lenge har du vært i yrket? 4 år. 4 år. Og så har vi seniorene fra Hallingdal Kraftlag. Gamle Kara. Ja, ikke, jeg heter Einar Løvang. Bor på Ål, og jobber da i Hallingdal Kraftlag, som har kontoret på Geilo. Og her har vi? Rasmus Støyvei fra Nesbyen. Vi jobber for Oslo Energi i 35 år, som linjemontør. Som linjemontør? Ja. Du har da lugget langt ut på ledningen og jobbet? Ja, du vet, på Vestlandet så er ikke det bare masten som er høy, men det er terrenget som går opp og ned, vet du. Og en opplevelse som jeg hadde der, når vi skulle gjøre en jobb oppe i fjellet, akkurat der linja stupet ned mot Aurland, der var det jo skødda og fint, og vi gikk opp 30 meter opp på falsen. Og så kom det lite vindpuster, det var et høl i tåketepp, og igjen så jeg en setre vel med noe... Du må ta det litt med ro her nå, jeg kunne nesten ikke følge med. Altså, du er 30 meter ut på ledningen nå. Ja. Hvor høyt? Ja, vi gikk opp 30 meter fra bakken opp med mastetoppen ut. Ja. I skødde, så ingenting. Ned på bakken da. Og du vet ikke hvor høyt du er? Nei, nei. Nei, unnskyld. Nei. Men plutselig så begynner det å blåse litt, og det ble et høl i tåketepp, og det så en setrevøl med noen sauer som gikk og beita ca. 300 meter lodrett under meg. Og den følelsen skulle jeg ha unnt noen vær her, altså. Ja, hvordan igjen? Nei, det går ikke an å beskrive, men det var rart.
Det var rart, ja. Ja. Får lyst på fårikål i sånn høyde, gitt. Og siste mann på seniorlaget? Det Kjell Rust fra Nesbyen i Jobbadal i Hallingdal kraftlag. Ikke noe rust på ledninga? Ja, det hender det, vet du, i gamle ledninga. Ja, men hvis du er ute på, så er det ordentlig rust. Da blir det bra. Dere har med dere enkle gjenstander som skal være i oppgaven. Ja. Den blåsa du står med i handa, hva er det for noe? Ja, det er, her har jeg klemmer da, som jeg skal sette på lina opp i været her. Og den må jeg da ha med meg opp og montere før jeg kan gå ned. Hva er dette for noe? Nei, dette er en flymarkør. Det blir ofte brukt som en flymarkør. Dette tror jeg er litt juks, så det er vel kanskje noe på innamaring. Den er litt mindre? Ja. Ja. Men en flymarkør er for å vise at der går det et strekk over dalen. Akkurat. Så står du med en artig liten sak her. Ja, det er en slags fugleskrem, heter det som. Jeg har ikke brukt den i jobb, men det heter en slags fuglespiral, ja. Ja, den setter du på ledningen for at fuglen skal se ledningen og ikke fly på den. Ja. Og den siste gjenstanden vi har, det er en... Det er en frosk. Ja, det så jeg jo med en gang. Ja. Hvordan og frosk? Det er da en sak som vi bruker å stramme inn, eventuelt en line, under strekking. Da var vi ute på lina for oss og feste den. Ja. Eller eventuelt ta den av. I spesielt når vi skal ta den av. Dere skal ut på lina, begge lagene, og feste i tur og orden en flyanviser, en fugleavviser, fugleskremsel og en frosk. Og gangen er sånn at en mann klatrer opp, ut på ledninga, monterer tingen og lirer seg ned i tau. Og når første mann er ned, så går nummer to opp. Stafett mellom juniorer og seniorer. Og tida er 3 minutter. Og da ber jeg dere innta plassene. Og så spør jeg det lille panel. Hvem vinner, Eldun? Hallingdal er jo nesten, Hallingdal er nesten Vest-Norge, det. Så det er et, og de er senior, så de har jeg. Så du har ingen problem med å Nei. Stole på at Hallingdal fikser brasene? De fikser denne, ja. Det, Eli? Ja, det skal poeng bare for flott dialekt å bruke noe av den, men jeg er jo junior nå, da. Ja, du er det. I dag, det er jo ikke å holde... Nei, jeg må satse på guttene dere. Du satser på juniorlaget. Ja. De har jo hurtigheten, mens Hallingdal Kraftlag har... Erfaringa. Ja, det har de. Jeg liker det guttene dere, så det er ikke... Hva sier publikum? Hvis dere tror på juniorene, så sitter dere i ro. Stoler dere på at seniorene vinner, så trykker dere på mentometerknappen nå. %34 tror på gamle kara. %66 holder på juniorene. Og hvis begge lagene er klar da... Så er det 3 minutter opp å montere, flyanviser, fugleavviser og en frosk. Klar, ferdig, jobb! Siste mann, treeren på juniorlaget, går nå opp, mens toeren hos seniorene fortsatt. Der er han ferdig med sin fugleaviser. Og da blir det et spennende sluttoppgjør her. Ennå har ikke junioren kommet seg ut på lina, senioren. Nå er junioren ut på lina. Hallingdal Kraftlag har enda ikke kommet seg ut på. Og det er frosken som skal monteres. Vi har 1 minutt og 15 sekunder igjen. Ja.
Her er senioren kommet frem til monteringsstedet, men junioren er ferdig og ferdig der. Og der. Hvis vi kan få Hallingdal kraftlag også. Jeg synes at skal dere ta dere hjelmene så får se hele fjesene her uten noe skygger og sånn ser kara ut. Og da gratulerer vi juniorene med seieren. Takk for det. Den gikk til Vinstra. Ja. Og takk også til seniorene. Det er selvfølgelig ikke farten det kommer an på. Det er bra. Takk skal dere ha. Og da gjør vi opp regnskapet. Juniorene får ett poeng og vinner 2-1. Og vi er klar for utdeling av den gyldne hammer. Da får vi en trommevirvel og Martin og Martine. Den gyldne hammer. Da var det juniorene som vant, og det var fra Elverken, Kjetil Brennhaugen, Ole Kristian Sørli, Ståle Rønningen, og så var det hesteskoing, Magne Delebekk. Ja, gratulerer juniorene. Så var det oss. Ja. Og det var Blindern veien 2 og 4. Skal vi ta en titt på blokken igjen? Der er det to blokker med masse lys i. De er høy. Det bor mange folk der. Hva de holder på med på en kveld som dette, det kan vi bare lure på. Vi håper jo selvfølgelig at de ser på oss. Og hvis dere ser på oss i Blindern veien 2 og 4, så ber vi om at dere nå slukker lysa i rommet ut mot kamera. Der forsvinner lys etter lys. Se på dem, så flink de er. Kan dere slukke lysene i Blindern veien 2 og 4, gå i svart, som det heter på fagspråket, og lukk døra til de rommene som ligger innenfor, sånn at det ikke siver noe lys ut. Se på det. Der hadde vi mange fans til. Bare fortsett. Dette gleder. Vi har i ren sympati gått i svart i studio også, og utstyrt oss med hodelykter. Hei, Martine. Der er du, ja. Ja, og der er Martin. Men da var i grunnen det hele. Ja. Så da tar vi bare og si 1, 2, 3. Og takk for oss.